raskt ned på slagbanen? Hvor lenge har du jobbet for det? Godt og vel 25 år har vi holdt på og hatt en drøm om å få lagt en kunstgressbane ned på hovedarenaen vår, som er slagbanen. Det har vært snakk om å flytte den opp og her på kaken i mange år, men til slutt så fant vi ut at det var ikke plass til en banen til, og da var det ikke vanskelig at valget falt ned på hovedbanen vår. Mange har dere vært som har jobbet frem prosjektet nå siste? Nei, vi to i prosjektgruppen, Christian og meg, og så det jo selvfølgelig et styre som bak og støtter oss og backer oss der det behov for det. Når åpner Mora, Christian? Slutten av april 2016. Geir, ryktet går om at det er god folkeskikk i Stag. I Stag er det veldig mye god folkeskikk, og her har vi på en måte det synlige beviset på det. Hva betyr disse utmerkelsene å få nå i dag? Det betyr mye, altså det med på å gjøre vår stolte, tror jeg. Det her er to utmerkelser, men det bare noen plaketter. Hvis ikke vi klarer å på en måte følge dette i hverdagen, så betyr det ikke så mye. Men jeg tror det en god påminnelse for oss for hva vi ønsker å få til. Vi ønsker å jobbe med god kvalitet. Vi ønsker at ting skal bli gjort på en skikkelig måte som vi kan være stolte av. Og så ønsker vi at gjennom Fair Play, at vi ønsker at det mer enn oss selv vi skal ta vare på. Vi skal tenke hvordan vi mot andre, og hvordan vi på en måte opptrer når vi sammen med andre. Så jeg tenker disse to tingene er viktige for oss. Det her skal vi jobbe godt for å ivareta. Arrangementsutvalget til Stag, hva gjør dere? Vi arrangerer cupper og merkefester og kickoffer for fotballspillerne våre i Stag fotball. Hvor mange har dere hatt her nå i helgen? I løpet av helgen så har vi hatt ca. 750 fotballspillere med foreldre og søsken som har hatt en herlig fotballhelg i Stavern.